meg å få være ute i naturen sånn som dette, så er det frihet. Made in Djupa Asgard er jo i byen da, og der foreldrene mine bodde når jeg ble unnfanget, kan du si. Det er vel den eneste tatueringen som i hvert fall mor mi synes det er som hun liker, som hun synes er pen. Ja. Samme måte jeg alltid har visst at jeg har lyst til å bo på landet, så har jeg vel alltid visst at jeg har lyst til å bo med hund. Og akkurat denne typen hund passer veldig godt livsstilen min. Jeg har jo en ganske god tilhørighet til plassen her. Moren min er fra rett her borte. Et hus 200 meter ned den veien. Foreldrene mine har hytta 300 meter der. Kjører du enda litt lenger inn, så har jeg en til tante og onkel. Enda litt til, så har jeg et søskenbarn som bor med familien sin. Litt lenger så har jeg en ny tante og onkel som bor. På grunn av denne utsikten her, så har jeg jo bestemt at jeg har lyst til å bygge en terrasse her. Så jeg kan sitte og nyte den. Jeg har jo dyre hobbyer. Jeg bor alene. Så klart, jeg har jo penger noe å si. Og da hjelper det jo holdsomt på når jeg skal gjøre prosjekter som dette, at det er billig, sånn som Byggmax har det. Fornøyd med byggmaterialen, det vil jo være at du har en holdbarhet i dem. Sånn som når jeg bygger denne terrassen her nå, så er det jo for at den skal stå lenge. Til nå så har Byggmax alltid levd opp til mine forventninger, ja. Du er veldig selvstendig når du handler materialer, det synes jeg. For meg som liker å være selvstendig, så passer det meg bra å handle på Byggmax. Kunne vel kanskje like gjerne sitte på gresset, men det er kanskje litt kjekkere å gå og sette seg når du har en terrasse. Og så vil du si at når jeg har gresset, så måtte jeg ha klubbet det. Det slipper jeg med en terrasse. Jeg liker å bygge, så hvorfor skal jeg leie en folk for å gjøre jobben for meg? Så er det litt tilfredsstillende å sitte på terrassen etterpå og vite at det er den du bygger selv. Innvielsefesten på terrassen. Kanskje det skulle vært krabbefest. Det hadde jo gått an. Her i fjorden så går det gjennom fiskersen egen krabbe. Så det er kort vei til sjøen. Så kan du sitte og se utover havet mens en etter krabben. Det må jo være bra.